Velkommen til foredrag om vingeskuta. Jeg heter Gjermund Nyårsæter. Jeg er sønnesønn av en av losene som gikk ruta. Og jeg er sønn av Lauritz Nyårsæter, som var første los på denne ruta. Og sitter inne med en del informasjon som er direkte overbrakt ifra han til meg, som vi kommer til å benytte under dette foredraget. Det var ikke bare å drive med illegalt arbeid under krigen. Det kunne fort medføre konsekvenser både for den som gjorde det, og familien til den som gjorde det. Vingeskuta. Vi skal snakke litt om bakgrunnen for opprettelsen av Vingeskuta. Vi skal snakke om losene som gikk ruta. Vi skal vise hvor ruta gikk i terrenget. Folkene som ble loset over, vi skal fortelle litt om hvordan de kom til Kongsvinger. Først litt om bakgrunnen. Bakgrunnen var for å få motstandsfolk i sikkerhet fra tyskere. Tyskernes forfølgelse av jøder under 2. verdenskrig, det var en del jøder som hadde behov for å komme seg over til Sverige for å slippe å havne i tyske konsentrasjonsleirer under 2. verdenskrig. For der gikk de jo en skjebne i møte. Frakt av våpen og kurerpost fra Sverige til Norge. Det var en god del kurertrafikk over denne ruta her, i tillegg til noe flyktninger. Og som det står her, så har jo Gunnar Sønsteby, også kjent som nummer 24 eller Kjakan, Norges høyest dekorerte mann, vært over her ved Kongsvinger ved flere anledninger. Ja, ruta ble opprettet av Reidar Martinsen, Rolf Madsen og Lauritz Nyårsæter. Reidar Martinsen, han var tidligere politimann, men hadde gått ut av politiet på grunn av nazifiseringa innen politiet. Rolf Madsen var telegrafist på Kongsvinger stasjon, jernbanemann, og jernbanefolk var veldig viktig på denne her ruta. Lauritz Nyårsæter, han jobbet på et sagbruk som lå ned på Nordsenga, og var da første los på denne ruta. Ruta ble opprettet i juni i 1942. Og det var at da ble det litt fra sommeren 42 ble det litt lettere å få folk over til Sverige. De var mer velvillige til å ta imot norske flyktninger i Sverige. Det var litt dissens om at denne ruta skulle oppheves for Gunnar Sønsteby blant annet, og Milorg i Oslo var redde det skulle bli for stor trafikk over denne ruta. Og Gunnar Sønsteby uttalte sågar at Kongsvinger er per i dag et av de farligste stedene i Norge. Men ruta ble likevel opprettet, og det gikk jo bra hele tida, like til i mars-april i 45, og far min rømte jo til Sverige i 18. april i 45. Antall personer som ble loset fra Kongsvinger er ikke helt sikkert, men det antyder 700-800. Men siste mann på ruta, som var Karl Trossholmen, hadde notert, og han hadde 1022. Men differansen mellom de to tallene kan være at det kom en god del jøder direkte til Tangen, midt inn på ruta,
som ble fraktet. De kom da med biler fra Oslo, drosjer, og kom seg til Tangen og ble fraktet derfra. Det er kanskje årsaken til differansen mellom de to tallene. Vingersruta var da ca. 4 mil lang. Her har vi nå et kart av Vingersruta, slik hun i store trekk gikk. Og da startet hun her ved far min, startet på Nordsenga der, og gikk da ca. 6-7 kilometer forbi vegen som går til mellom Skinnabøl og Roverud. Og hit, som det da heter Nytorpberg oppi der, der var en stor stein, der møtte han Karl Langkjerne, som da overtok følginga til Langkjerne. Og der kom da Einar Solbergsæter og Henry Tangen inn, som da følte fram til det som er kalt Flyktningevika ved Møkkern. Nå var det slik at hvis det var dårlig is og slik om høsten, og vanligvis så rodde de over Møkkern på sommerstid, men da det ikke var mulig å ro, og isen var for dårlig til å gå, så måtte de gå rundt Møkkern, og da gikk de her fram til Trossholmen på østsiden av Møkkern. Og Karl Trossholmen og Lauritz Sørli overtok da her og førte til Lebiko og over grensen til Kisalamp. Og ei rute gikk også fra Trossholmen og til Midt-Andersfors, som ligger i østre delen av Varalen på svensk side. Ja, vi står nå på et område som heter Nordsenga. Og vi ser utover her, så jo dette området helt annerledes ut under krigen. For det første så gikk ikke veien her. Jernbanen gikk omtrent som han går, men det vesentlige er at der som tømmerterminalen ligger nå, der lå et sagbruk. Og på det sagbruket jobber far min, Lauritz Nygaardsæter, som var førstelos på ruta. Og vi bodde da i et hus som ligger der oppe, som du ser de jordhauga der, og bodde da strategisk til i forhold til å starte den flyktningeruta. Vi skal nå gå gjennom hvordan flyktningene kom til Kongsvinger. For det første så ser vi her et oversiktsbilde over Nordsenga slik det så ut under krigen. Dette er et bilde som er tatt i 1952, men det så eksakt slik ut under krigen. Flyktningene kom til Kongsvinger med noe som heter Veatoga. Det var et stort behov for brensel i Oslo under krigen, og derfor ble det satt opp tog som skulle hente ved til Oslo. Veatoget ble satt opp på Grefsen stasjon, og det var lukkede vogner som ble plombert. Flyktningene gikk ombord i de vognene på Grefsen stasjon, og de vognene ble plombert, og kom da etter hvert til Kongsvinger. Til å begynne med under krigen, da det startet opp i 1942 og fram til ut på 43, så ble flyktningene tatt imot her. Veatoga ble kjørt inn mellom jernbanestablene her og tatt av der. Det huset vi ser her, det var en tysk hundeskole. Her hadde vi bensinlager med tyske vakter. Og litt lenger opp her hadde vi Vennersberg leir, som vi skal komme tilbake til. Toget skulle komme 3 ganger i uka, og skulle være inne klokka 3:30 på morgenen. Så det er klart, på sommerstid så var det lyst, og det var kanskje en av grunnene til at mottaket ble flytt etter hvert. For dette måtte jo da skje i stummende mørke. Det var blendingsforbud, og det var ikke bare da i den tida å frakte flyktninger over denne sagtomta.
Og det kunne være forskjellig antall flyktninger som kom, ifra 2-3 flyktninger, og helt opp i en gang som sier at det er 28. Det var vel et engangstilfelle, og det ble sikkert gitt tilbakemelding at de ikke ville ha så mange omganger. Dette flyktninger var da stort sett motstandsfolk fra Oslo og deres familier som trengte å komme i sikkerhet og var ettersøkt av tyskere i Oslo-området. Sabotører og forskjellige sabotører og illegalt arbeid. Her har vi et oversiktsbilde, og litt helt borte i venstre hjørne her ser vi så vidt det er. Vi kan skimte huset som vi bodde i under krigen. Det var jo veldig strategisk. Far min jobbet på sagbruket her. Men det var et problem at toget kunne være forsinket inn om morgenen. Og det ble så sent at de ikke fikk dem av sted den morgenen. Da måtte de jo overnatte. Da var det noen store garasjer på sagtomta som de oppbevarte flyktninger i. Og det var flyktninger som lå over hos oss, som da ble brakt videre neste natt. Nå står vi akkurat på den nedsiden av det som en gang var Vennersberg leir, som rommet rundt 700 tyske soldater fra under 2. verdenskrig. Leiren ligger omtrent i avstand 300-400 meter fra huset hvor Lauritz Nygaardsæter noen ganger måtte innlosjere folk som kom fra Oslo for å kunne frakte de over grensa. Også en del jøder måtte overnatte når de toget var forsinket inn på Kongsvinger stasjon. Så her var vel en av de mest kritiske punktene på ruta. Samtidig så ligger det ned mot Glomma, rett på andre siden av brua her, så var det også en hundeskole som tyskere hadde. Det var kanskje frekkheten bak alt som gjorde at det gikk bra. Per i dag så står det to brakker igjen der. Det er akkurat i rundkjøringen av Nordsenga. De to nederste brakkene står igjen. Under krigen så Vennersberg leir sånn ut. Ja, hvor mange soldater som var der, men det er sagt mellom 700 og opp til kanskje 1000 soldater. En del av de soldatene som var der var politisoldater, tyske politisoldater som hadde tjenestegjort på Østfronten i Polen og i Hviterussland, som hadde kommet opp hit for å fungere som instruktører for de norske politisoldatene som ble utdannet opp på festningen her. Så det var råbarka tyske soldater som var der. Noen av de norske politisoldatene også ble faktisk etter hvert sendt til Østfronten, de også. Så å ta av flyktninger 500 meter fra en tysk leir med 700 til 1000 soldater, det var jo, som det er blitt nevnt, rart at det gikk så bra som det de gjorde, men det gjorde det. Så far min, han sa det at de var ikke så veldig redde for tyskere, men det de var redde for, det var norske nazifolk. Gestapister og norske nazister var de mer redde for, egentlig. Ja, fra 1943, litt ut på 1943, så ble jo da flyktningene tatt av her, omtrent der som Maxbo ligger i dag, og gikk da i ly av jernbanelina her opp til jernbanebrua over Nore og E16 i dag. På denne flyktningruta så var det selvsagt punkter som var mer kritiske enn andre.
Og det er der vi står nå. Der er jernbanebru, som var eneste kryssningspunktet over det som kalles Nore, og går i dag over E16 her. Der måtte flyktninga over. Og for å ta en historie om hvor lite lokalbefolkningen egentlig kjente til dette med flyktningetrafikken, kanskje ikke i hele tatt. På andre siden her bodde en gutt som var 12-15 år under krigen. Og vi kan jo ta med at de antasjen hos han hentede var tyske soldater. Han og en kamerat hadde drivet og bygd en hoppbakke bort på venstrefeltet, og han gikk da i skiløp hjemme på lørdags eftermiddag kvelden. Og da gikk han antageligvis i den skiløpa som flyktninga brukte. Så skulle han tilbake at om søndagen, da hadde det kommet 15 cm snø på natta. Og da han kom i den skiløpa, så var den hardtrampe. Og han grunnet mange, mange år på hvem som egentlig hadde gått der. Han fikk ingen riktig forklaring på det før han pratet med faren min da mange år etter krigen. Da fikk han vite at det var flyktningeruta som gikk der. Vi står nå ved et gammelt brukar ved det vi kaller Evja, som er 200 meter øst for langs gamle Mastrovegen der vi var i stad. En morgen far min kom hjem og hadde følt flyktninger. Så fikk han høre det kom en tysk patrulje. Det var antageligvis helt mørkt. Så han oppdaget dem og hørte dem før han fikk høre han. Helt sen. Og da gikk han ned og stod under den brua som var her nede. Så han satt under brua mens tyskerne marsjerte over. Og da han kom hjem igjen, så spurte mor mi hvorfor han var så sen. For han pleide å være hjemme igjen i 6-tida om morgenen, og hadde da blitt god del forsinket. Og da fortalte han da at jeg satt under brua ved Øvjua, mens tyskerne gikk over. Vi skal ta en historie som da viser hvor ekstremt dette kunne bære enkelte ganger. Faren min har fortalt en historie om at han en gang hadde gått den ordinære turen om morgenen til Nytorpberget. Og da han kom hjem på morgenen, så lå det beskjed at det var tre kurerer på Kongsvinger stasjon som måtte til Sverige. Og de skulle da bare være i kontakt med en person. Så de måtte da hente på Kongsvinger stasjon og lose like til Midtandersfors. Og var da hjemme igjen klokka 8:30 på kvelden. Og da han kom hjem igjen da, så sitter en Reidar Martinsen hjemme og sier det at det sitter fem flyktninger i pakkehuset på Granli stasjon. Så de må ha sted i kveld. For de kunne jo ikke sitte på Granli stasjon til dagen etter. Da får han lånt en sykkel. Sånn Reidar Martinsen sykler til Granli stasjon. Tar med seg de fem personene. Der er blant en gutt, ung gutt. Så går de i vegen fra Granli stasjon til Mastrovegen. Og han tar da den gutten på sykkelen og sykler Mastrovegen østover. Og så sier han til de andre at de legger krankvister i alle veier de ikke skal gå. Så sykler han den gutten til Tangen. Og så får han med seg Henry Tangen på vei tilbake. Og til å møte de andre. Og han, Henry, tar da de med seg til Tangen. Dette er klart, dette her blir en tur på 6-27 timer. Og kanskje 12 mil, vi har ikke regnet på hvor langt det kan være, men i alle fall 12 mil. Og det høres jo helt ekstremt ut. Men antyder jeg jo at de hadde under krigen
fleipen med det og sa at vi var kanskje de første dopere. De hadde midler som de kunne ta. Om han tok, det vet jeg ikke. Men da han var ferdig med de tre turene, så tør han ikke reise seg hemmet. Men da syklet han til Menserfeltet og la seg i, på en låve der, og gravde seg ned i høyet der da. Og da var han så utslitt, så han tør ikke dra hemmet. Vi står nå ved det som tidligere var Skinnarbørs skole, og her skulle da far min under krigen møte en kurér som kom Masterudvägen ifra Sverige. Det var en grind nede i vägen her der han skulle treffe en, og treffte han kuréren der. Og i den forbindelse så vrengte han kuréren alle bukselommene sine for å kvitte seg med det som eventuelt kunne identifisere han med Sverige. Deriblant var det noen svenske mynter som han kastet i skogen der, og i ettertid så sa faren min at det skulle moro være der med en metalldetektor og sett om de fant igjen de der og der. Men vegen var jo utbygd mange ganger, så det var jo ikke mulig. Men han tok da den kurieren med seg bort på flyktningeruta som går i skogkanten 300-400 meter lenger bort her, og førte den da inn på Kongsvinger stasjon. Men det var så mye trafikk på Kongsvinger stasjon den gangen, så han far tørde ikke bli med de gikk fram på stasjon. Men han kurieren, han gikk jo bare rett inn på stasjonen, tok toget til Oslo og reiste videre. I ettertid og etter krigen så sa far min at han mente det kunne være han Gunnar Svensteby. Han begynte å få se bilder av han etter krigen. For han var jo helt ukjent under krigen. Så det var bevis på at dette var en kurerrute, ikke bare en flyktningerrute. Å drive med dette her, det var jo veldig, veldig risikabelt under krigen. Ingen flyktninger ble arrestert, men faren min var faktisk arrestert to ganger. Han var sågar inne til avhør hos statspolitiet, før ruta startet opp. Mistenkt for å drive illegal virksomhet, og han drev vel litt illegal virksomhet før ruta ble startet opp. Men han ble også arrestert en gang mens ruta gikk, men ikke for å drive med flyktningetrafikk, men for at han hadde skaffet en som bodde inn på skogen haglepatroner, og han var tatt for å ulovlig jakt og innehav av våpen. Og han sa jo da at ble spurt hvor han hadde fått ammunisjon ifra, og han sa jo da at det hadde fått noen Lauritz Nygaardsæter. Han var vel ikke klar over at far min drev i den flyktningetrafikken, så kan for henne han hadde vært litt mer forsiktig. Men det innebar da at hun ble arrestert, og jeg er jo født i 1940, og var, dette kunne være i 44, og jeg husker godt den arrestasjonen. Og jeg husker henne spesielt at han stakk noe til mora mi, som hun tok og stakk i folkelommen, og det spurte henne lenge etter krigen, hva var det? Da sa han det var to svenske snusasker som hadde, og det er klart det hadde jo vært litt dumt å bli tatt med de. Men de satt da inne i 14 dager, og han sa han ble kroppsvisitert, og han hadde en lapp i lommen som han ikke behøvde hatt der. Men han fikk en tulle inn i et lommetørkle, og da han kom på cella igjen, så åt han opp den lappen. Og jeg husker, men det jeg husker aller best, det var da han kom igjen, for da satt jeg på kjøkkenbenken hjemme og tittet ut gjennom vinduet, og fikk da se han og han som andre han var arrestert sammen med, kom gående hjemme. Og det er klart, da var det glede i huset hjemme. Ja, vi er nå kommet til Langkjerne, der andre los på ruta, Karl Langkjerne, bodde. Dette var da det første stedet på flyktningeruta som flyktninger hadde sjanse til å komme i hus og få seg litt mat og kanskje hvile litt. De som var loser herifra, det er en
far til den kar som står ved siden av meg nå, og hans onkel, to Solbergsæter, som da skal tas videre østover på ruta på strategiske punkter som vi kommer til å se etter hvert. Ja, som en Kjell sier da, er sønnen hans Einar Solbergsæter, som sammen med bror sin Henry overtog ruta herifra, som gikk da skikkelig i skogen over Åsa innover her, over Vastaberget, og om Nygårdsæter, ned om Mengen, krysset Finnskogvegen og utover på Fjørsundtangen, ute i Møkkelen, hvor vi har flyktningvika, som flyktninga ble da lastet over i båter og rodd over til Trossholmen. Så en lang tur, cirka 15 kilometer å gå over skogen her, og på den tida så var det ikke mye Gore-Tex og annet merkevareutstyr. Det var byklær på mange av dem, så man kan tenke seg selv. Og jeg har gått og løpt denne ruta en del ganger selv, og det, jeg tenker stadig på hvordan jeg har verden om jeg helt tatt fikk folket med seg over, for det bør gå og oppleves og se hvor slitsomt dette måtte være. Og de var jo hele tiden redde for å kunne møte andre folk. De kunne støte på tysk patrulje kanskje når de krysser vegen, men de patruljene de holdt seg stort sett på det som den gangen var hovedveger. De tørde ikke å gå i skogen, for skogen den var farlig, trodde de. Så det var tryggeste stedet da som også var å bevege seg i skogen. Her på Nordgarden, på Tangen, så vokste far opp, han Einar Solbergsæter, sammen med søskene sine. Det var en Henry, og så var det fire søstrer. Og de var alle involvert i flyktningetrafikken. De søstrene var med og rodde over iblant, og da de måtte ekstra hjelp til det fra flyktningevika som vi skal til etterpå. Og ettersom det var fire søstrer, altså ungjenter den tida, så var det populært for den tyske patruljen. De gikk gjerne hit og satt her og spilte kort og ja, ville vel ha litt kontakt, tenker jeg. Så de var vel mer interessert i dom enn de var i om det skjedde noe skummelt her. Og så hendte det at det tyskere var her, da far og Henry kom at de fra noen flyktningepatruljer, får vi si, eller følger. Og da måtte de passere et sted lenger nord der, som heter Berget, som vi ser der. Og da hadde hun som bodde der, hun hengt opp en rød strikkejakke på klesnora, hvis hun visste at det var tyskere på Tangen. For da var det ikke verdt at hun kom at, for det kunne virke litt rart, og at det kunne bli stilt spørsmål med hva de drev med. Så da fikk de en varsling der, og da snudde de og gikk tilbake og overnatt i eller lover om det var dag eller natt, det er litt av steinhule som er i nærheten av flyktningevika. Så for å sikre det. Ja, dette er flyktningevika, litt skjult fint inn i landet her. Og her hadde de robåter liggende da. Gamle treprommer, som vi sa. Når flyktninga kom her, så ble de lastet over i båta og så rodd over til Trossholma, som ligger helt på andre siden av sjøen. Og da måtte de ro litt i ly av stein og skjær og hølmer for å ikke synes. Da. For det kunne jo være folk ved sjølandet, selv om det var ingen særlig trafikk den tida i området her. Så her, han far mente han hadde ført ca. 600 flyktninger hit og tatt dem ut på sjøen, og det var jo alle mulige typer flyktninger. Men det kom jo av de da, så var det vel kanskje 150 jøder som tok seg oppover til distriktet her på egen hånd, og hadde fått opplysninger fra noen i Oslo hvor de kunne kontakte folk som hjalp dem over. Og en del av dem hadde med seg en beskjed, når de hadde et slags kart, hvor de da fant vegen til en far. Og så sa de at de skulle hilse fra Madde. Og dette lurte en far fælt på hva dette kunne være, men det kom aldri fram under krigen. Og
Dette var en del av systemet i Oslo da, med Sivorg og Milorg og noen som kjente noen. Og i 82 så var det et bursdagslag bort på Tussevangen, lokalet like bort i skogen her, med folk fra Trossholma. Og da hadde en far tenkt det at kanskje det var søskenbarnet hans. Søskenbarnet heter Magnil og bodde i Oslo. Så hadde han gått og spurt, og under krigen så kom flyktninga og sa at de skulle helse fra Madde. Kunne det være det, sånn? Ja, sa det var nok det. Og det var i 82, så de holdt det veldig hemmelig, og det ble heller ikke sagt noe mer om det i ettertida. Men da hadde hun forbindelse i systemet for å få de folka videre, og som da gikk videre til en far og en Henry og i båta og over sjøen til Trossholma. Ja, da er vi ved Trossholma på andre siden av Møkkelen. Da har vi beveget oss rundt sjøen ifra Flyktningevika, som vi var i stad. Og da rodde de over sjøen, som vi sa, og så rundt og inn til landet her. Og da var det Karl Trossholma, som bodde på småbruket bak oss her, som tok imot dem for å da ha siste etappa over til Kisalamp på svenske sida. Ofte var det jo en del flyktninger i følge, da, opp til kanskje 25-28 stykker. Så hentet den far og Henry Vartmen Karl videre og førte flyktninger over. For det er ganske langt over skogen og tungt og oppover før de da kom inn i Sverige. Så det kunne være greit å være flere til å hjelpe til. For det var jo både gamle og unge. Og jeg vet en Karl, han hadde jo bør igjen. Liten unge på ryggen hele vegen herifra og til Kisalamp en gang. Så det var et veldig slit og en psykisk belastning, da, både for de som ikke minst var flyktninger, men det var jo spennende for de som skulle følge dem også. Og stadig angst for at det kunne dukke opp noen tyske patruljer da, og ta dem. Det hendte jo dramatiske episoder lenger inn på ruta også. Vi kan ta et eksempel i Trossholmen, da de måtte rømme til Sverige. Det var 22. mars i 45. På grunn av at det kom en tysk patrulje dit om tidlig på morgenen den 22. Og startet da ransaking i huset der, og der hadde de med våpen og ammunisjon. Men de hadde fått et hint dagen før, for da var det skoleungdom fra Trossholmen som hadde møtt en tysk patrulje. Og de sa da at vi kommer til døra. Og da kom de morgenen etter. Og det var ut i lite tøy og ligge på bakken i snøen. Og de ransaket hele huset, og de hadde gjemt unna den pistolen. Da. Men så hadde de noen patroner i skjulet. De var støkket inn i noen vedstabler, og om kvelden før så hadde det vært en av gutta der vært ute og skulle hente inn ved, og han hadde rivet de patronene ned på gulvet. Og tyskere fant jo de da, dette var jo engelsk ammunisjon. Pistolen hadde de fått lagt på loftet i en asker med noen fillerier. Men Karl Trossholmen greide da å og flytte den over mens de rensaket, så det gikk bra. Men og de uttalte jo at i dag kan jeg være glad ikke sjefen er med, for den var vist en veldig brå person da, og tok ikke mye hensyn. Så da ble det da bestemt at de skulle rømme til Sverige, og da i løpet av dagen gjorde seg klar å komme seg over til Sverige. I samme sammenhengen så vil jeg si at det var jo mange jøder som da kom via Trossholmen til Sverige som ikke hadde gått ruta. Og for å illustrere hvor stor pris de satte på det, så møtte Jo Benkow opp i begravelsen til Karl Trossholmen. Da han ble begravd, og Jo Benkow var jo den tida
stortingspresident. Så det beviser at det jødiske samfunnet satte pris på den jobben som var gjort. Ja, nå kommer vi fram til Lebiko, som er siste plassen på flyktningeruta på norsk side, før vi kommer til Kisalamp, som er da første plassen på svensk side. Dette er en plass som Finnskogen turistforening disponerer, med en åpen hytte for alle som er medlemmer i turistforeningen. Og de er de som har ansvaret for å merke flyktningeruta, og det er de som har ansvaret fra Kongsvinger og like hit. Og en stor takk til dem for den jobben de gjør der. Og nå skal vi da ta siste biten fram til Grensegata, og jeg regner med at vi kommer ikke over til Kisalamp på grunn av koronagreia, men vi går i alle fall en tur til Grensegata. Historier om at det var faktisk folk som nesten besvimte da de kom over grensen. Så etter den turen fra Kongsvinger og hit, og ikke minst den togturen fra Oslo til Kongsvinger, var sikkert en voldsom påkjenning. Det var en del av de som kom hit som var jo mer eller mindre i sjokk, kanskje hele reisa på grunn av redsel og hva som lå bak. Og det var en i flyktningfølge som hadde børet med seg en diger kuffert, tung kuffert. Og denne skulle den bære på. Skulle ikke gjøre noe med den, og de hadde spurt den, nei, skulle bare ha den med seg. De kom på svenske sida, da, så spør flyktningelosen, nå får vi få se denne kufferten din, og det er for noe viktig du har her, for dette må være noe alvorlig verdifullt. Og da den åpnet, da hadde den 10 Norgesglass med tippeskilt til deg, som han hadde børet med seg, så han skulle være sikker på han hadde mat. Så det sier litt om opplegget. Men slik i ettertid så har jo jeg har jo hørt historien, og jeg har jo sagt, pratet jo med Einar Faras Tor om dette, og jeg sa det at hvis du hadde støkket nevene ned i tyttebærskiltetøyet, så kan hende du hadde funnet noe annet enn tyttebærskiltetøy. Da står vi ved grensen. Vi kan ikke passere den i dag på grunn av kjente årsaker. Da flyktningene kom hit, så hadde de hatt ca. 1 kilometer til Kisalamp, som var svensk mottaksstasjon. Der ble alle flyktningene registrert og ført opp, og så ble de fordelt videre innover i Sverige til flyktningemottak, hvor de da ble mer eller mindre resten av krigen. En del som kom over, og mange av de som kom over, kom da inn i det som heter polititroppa. Blant annet far min kom inn i polititroppa, som da skulle være med å sikre freden i Norge etter frigjøringen. Etter over tre år med å føre flyktninger og kurerer over grensa, så er det klart det var en veldig psykisk belastning for grenselosa. De levde jo under et konstant press om fare for å bli oppdaget. Det gjaldt jo også de nærmeste pårørende til losa, altså koner, barn, brødre og søstre. Så mange av dem fikk store problemer etter krigen. På grunn av påkjenninga de gjorde. Men
To av de losa som har blitt nevnt her, Lauritz Snyggersæter og Einar Solbergsæter, de ble spurt etter krigen om de ville ha gjort det samme i dag, og det sa de begge to ja til. Bare det sier jo litt om innsatsviljen og viljen til å gjøre en innsats for Norge uten tanke på egen vinning eller noe som helst. Staten Israel har plantet et tre utenfor Holocaust-museet i Israel som takk til alle norske som hjalp jøder under 2. verdenskrig. Mange ser jo for seg helter som store, kraftige og sterke karer. Du trenger ikke være 1,90 og 100 kilo for å være mot. Det måles ikke i hverken høyde eller kilo. Her har vi da kongen til venstre og grenselosen til høyre. Det er tatt på landskytterstevnet på Kongsvinger i 1975. Her er også et bilde til. Jeg synes det sier mye om det motet og den innsatsviljen de her folka gjorde under 2. verdenskrig. De var i 20-åra når de utførte det her arbeidet. Og det står enorm respekt for det de gjorde den gangen. Som avslutning så bør vi kanskje nevne de 4-5 losa som gikk i ruta. Fra der vi startet i dag tidlig på Nordsenga var det Lauritz Snyggersæter. Fra Langkjerne så var det Karl Langkjerne. Så var det Henry Tangen og Einar Solbergsæter. Og til slutt så var det Karl Tråsholm som førte over. Og Lauritz Sørli. Det er mange som er de en evig takk.